I guess. I'm gonna go travel now, and I'm gonna try to fill up my water bottle. Fucked him up. Hey guys, so we are going to be traveling to Prague right now. We're going to Czechia, how do you say it in English? Czech Republic to Prague. And I'm currently at the airport. First going to be filling up my water before meeting up with my bud Hogan. So transition time. Excited, bro? You excited? you have a big smile on your face. Tell me you're very excited. I think he's excited, guys. No, I wish it did. Alright, so... exits? Hey, Hogan, are you exited to see Praha? only been 2 hours and he's already loving it. How many zones do we have to go? That's a good question. Er det ikke sånn, kunne det ikke bare stått liksom sentrum liksom? Ja, da. Er det ikke bare skrevet Prag? Nei, det var mer nøyaktig enn det, ja. Gateadressen til hotellet her. Ah, ja. Hva er det siste stoppet på bussen, sier du? Klamovka? Ja. Det var billig, ass. Thank you. Ja, henge og dingle. Jeg prøver å lage den der spesifikke video. Jeg skal spørre spørsmål. Bare si, hadde vært godt å være på hotellet. Yo, Hogan! Jeg skal lage en god overgang på det. Kan du prøve? Nei. Okay, da. He sucks! Kanskje... der vi går! Bro! Akkurat som på bildet! Nå skal du bare... We're going to a room, man! We're going to a room! Woo! Look at this, man! Look at this! Two separate beds, comes with towel, bed, TV, and... Look at the feng shui of the room. And then, let's look at the... Well, the view could be better, but it could also be worse. It could be a lot worse. Okay, so guys, here's the tip. We've been stuck here on this road for a while. My partner in crime thought it would be a good idea to get a fucking Bolt. And it says on the app it will be in 5-4 minutes. It's been 20 goddamn minutes now. And I'm getting hungry. I'm feeling like having a big kebab with some fries and chips and yeah, you know, that was nice from you greatly.
So we'll have to wait and see whenever this Nicole woman shows up. Her skulle du tatt et perfekt dronebilde. Jeg vet, du hadde fått med det tre kristelige greia i bakgrunnen der, bro, og treet. Bro, jeg tenkte jeg kunne sitte der ved den lille statutingen. Ja, ja, men også, da skulle du vært her i stedet. Ja, eller da. Bro, våre... Oh my fucking god, vi må... Kan vi ikke ha med dronene nesten? Hæ? Skulle nesten ha med dronene? Vi skulle nesten ha med dronene. Åh! Åh! Faen, man får ikke tenke på det. Åh, cute doggy. Cute doggy. So cute. Alright, alright, men... That's okay, folks. We'll take one the old-fashioned way. Hva er dette på toppen av bygget? Det ser sånn jævla. Ja, Doc Ock. Ja, ja, det er en gjerne god idé. Hei, Hågen. Kunne du tenke deg noen trunks? Trunks? Ja, kanskje. Bro! Get a good look. Det så litt behagelig ut, ass. Lurer på om noen av dem blir betalt for å sitte der og late som de har det bra. To scoop is og en frappe, alt tatt inn med en gang. Faen, jeg er tung i magen. Jeg tror jeg er tungere nå enn det jeg var da jeg er på middagen. Faen. Altså, gutt, ass. Skal du ta begge to? Nei, men skal du ta begge to? Du orker jo å drikke begge to. Jeg skulle ikke ha den drinken der egentlig, jeg skulle ha en annen type daiquiri. Var det den du skulle få meg til å prøve? Han lagde strawberry daiquiri, i stedet for vanlig daiquiri. Du kan bare si noe til ham. Nei, jeg gir ikke det. Når jeg sto og så på at han lagde det. You were enthralled with his beautiful craftsmanship. Han lagde det på ræva måte, men det er for noe å skje. Ja, I'll take a sip out of this. Yeah, alright guys, welcome back to Kevin's how-to cocktails. So basically, first you take out your cock, you wank it a little bit, and then you take a little sip. And then you make sure that you suck it as a professional, not an amateur. And then you gotta look like beefy, handsome, sophisticated, and not fucking pussyball like this guy. Look at him. Look at how shady he is.
Den var god, men det var ikke noe sånn wow. Nei, den er helt grei. Den er helt grei. Den er mye bedre. Det skal jo være et legendarisk utliv i denne byen her, da. Ja. Enn så lenge virker bare... Å, faen, ikke bil. Ikke bil. Ikke bil. Å, faen. Rex. Borte. På der går det fint, men på vei stay away. Ikke glad i dem? Ja. Er du ikke glad i dem? Altså, jeg vet at det ikke stinger deg, med mindre du... Blir hysterisk. Yes, men bare fly vekk. Ikke, bare fly et sted jeg ikke ser det. Jeg tenkte du skulle på Ferrari Porsche-utsalg eller sånn, ja. Bro, what the fuck skal jeg gjøre med sånt? Nei, for lettis, ja. Nei, hvis jeg vil ha lettis, så bare henge med deg. Fuck. Andre gang har sølt på klærne mine i dag, ass. Ok, da. Det er likevel å gå og besøke Russland. Hun sa ja, spesielt Moskva. Ja. Moskva er sånn Petersburg. Ikke det jeg hadde tenkt meg neste. Men da... Hva an? Putin skyttes først. Den er søt også, den er drikken der. Det er derfor han kommer. Bro! Nice, Mark. Ja, yeah. Igjen, takk og igjen, men fuck av fågelen. Vi kunne... Jeg tipper vi kunne sånn fått fem frapper her på Mac-Mac-en fremfor... Ja, men jeg ville fortsatt hatt det der innpå der. Så du var veldig fornøyd da? Nei, men altså, frappe var faen. Ah, ja. Oh, bro, rooftop club? Kanskje jeg kan kjøre dronen opp og bare hey people, hey there! What are you up to? Say cheese! Oi, Hågen! The toy is right there! The toilet! We're going. Can't believe I'm saying it, but we're actually going to a fucking. We're going to a strip club. Okay, well, we gotta do something new every fucking vacation we go on. Vacations aren't done to repeat the same process. It's to be doing something new every time. All right. We're gonna. Look at the fucking fake bank. Kunne du ta den her på meg et øyeblikk? Bare prøv han på meg. Og her vi gikk forbi i sted, ja. Ja, hva er det? Hey guys, they're going golfing this trip up. Nothing. Let's have a look, guys. Ah, ok. Skal bare gi litt sånn kommentar på strippklubb-greia. Ok, så vi var nettopp på fuckings strippklubb. Værste noen som har vært på. Jeg forventet, jeg vet ikke hva jeg egentlig forventet, at det skulle være spennende, mange fine, heite damer. Siste delen var kanskje litt riktig.
Men, fy faen, jeg føler ingenting når jeg går inn dit, altså. Det er bare damer som opptrer. De kommer opp til deg, tar deg på kne, tar deg på skulderen, vil ha litt, noe med deg å gjøre, men de vil egentlig bare ha lommeboka di. Det er oss. Jeg kan ta en sigar. Alright, så han skal gi litt sigar til han fremmede, men uansett, strippeklubb, ratings, 1 av 10. Fucking, det er veldig forferdelig. Hvis du nyter det, hvis du har lyst til å betale nesten 500-600 for... På en 10-minutters lapdance, go for it, men waste of money i mine øyne. Huh? Oh, are you ready? Let's go! Kevin, hjelp meg huske på deg. Ok. Folkens, der er mobilen hans, der er tingene hans, og min powerbank. The air conditioning in here is so much better. It's so good. Like, outside, hot. In here, cold and breezy. Oh. Shoot. Oh, shoot, shoot. Let me go. I thought I had a little bit to drink. So maybe that's why I'm so fun and loving. Hæ? Ja, jeg dropper det, ass. Sorry, guys. I'm a pussy. Tok du med mobilen? Hæ? Tok du med mobilen og alt det? Ja, du har. Ja. Det er derfor. Det er på min til deg. Ja. Hallo, hva? One bottle of water. A little bit of water, please, yeah. Bloody hell, I'm so fucking thirsty. A bottle of water. I can lick your I can lick your fucking balls dry right now. Oi. Homelander. Gonna itch my wife, kidnap my kid, and now we gotta go up to Starlight. let me just grab that. Oi, Huey, Homelander. I'm gonna edge my wife, and now we gotta go up to Starlight. Oh, we've been here, guys. This is all so familiar. So how drunk are you from a scale of 1 to 10? Okay, so he's responding to the camera. He said he wouldn't do that, but he is. So yeah. That's how fucking drunk he is. This fucking fuckster. Hagen. Kom. Leser ikke noe, eller er det 40 kroner, basically? 6. Hva ser du på? Vann. Vanlig vann. 80, tror jeg ikke det er sånn 40 norske kroner. Ja, litt under 40. Ja, like fint. Ja, det var dyrt. Ja, det går litt. Fuck yeah, I thought he'd eat this, man. Yeah. That's not what I'm looking for. Yep. Without face, no worries. Gratis. Du hører hvor økonomisk sparsom jeg er i viset. Ja, det er sjukt, da. Hæ? Ja, sjukt, da. Ja. You thought I was from Morocco? Oh, yeah. Oh, no, sorry, no. I'm not from Morocco. What? He thought I was from Morocco, I'm not from Morocco. Where from? Norway. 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 Oh, fucking hell, guys, I'm so full.